Historie og filosofi, forelesning for uke 34 av Andrew Thomas for VG2. Det virker som en feil start på året å begynne med en Disney-referanse, men jeg klarer ikke å la være å henvise til Løvenes konge, altså sangen som da jeg hører veldig ofte når jeg står opp fordi datteren min synger fra baderommet. The Circle of Life. Og The Circle of Life, livets ring, er en god start for når vi snakker om Mesopotamia. Fordi Mesopotamia er stedet i verden der veldig mye begynte. Det var i Mesopotamia at den første byen kan finnes. Arkeologene mener at mennesket først begynte å samle seg i store byer i Mesopotamia. Veldig mye landbruk har sin opprinnelse i Mesopotamia, og den europeiske kulturen i sin helhet finner nok store røtter her i Mesopotamia. De tre store verdensreligionene stammer fra Abraham. Man snakker om at kristendom, islam og jødedommen alle sammen kommer fra er abrahamittiske religioner. Og Første Mosebok kapittel 12 forteller oss at Abraham kom fra Ur i Mesopotamia. Jeg tror Ur er her et eller annet sted. Mesopotamia er da et område med mye av de første tingene. Hvor er Mesopotamia? Jeg vet ikke om dere kjenner dette kartet igjen. Mesopotamia er nåtidens Irak. Altså det stedet som har blitt angrepet av diverse vestlige makter på grunn av sin mangel på demokrati, er altså demokratiets fødested. Sivilisasjonen skal innføres i Mesopotamia, som er nettopp det stedet der sivilisasjonen begynte. Dermed har vestlig kultur kommet full sirkel. Det var der det begynte, og det var der man setter inn sine største ødeleggelseskrefter. En dyster tanke for å begynne historie og filosofi. Men nå skal vi snakke en god del om opprinnelser, og da er det Mesopotamia vi må til. Men hvis vi virkelig, virkelig skal gå fra begynnelsen, så kan vi godt spore opp hvor mennesket har kommet så langt allerede. Når vi kommer til de første byene i Mesopotamia, så har mennesket allerede gått fra dyr til en bevepnet jeger ved å finne opp en øks. Og økser er nok de aller tidligste arkeologiske levninger vi har. Hvis du vil finne de eldste objektene som mennesket har tilgang til, så er det nok de eldste øksene som vi kan finne. De eldste øksene kommer da ikke fra Mesopotamia, men fra Øst-Afrika et eller annet sted. Da finner du ikke bare et dyr, men et menneske som bruker verktøy. Og så over hele verden så gjorde mennesket overgangen fra å være en jeger til en bonde. Fra å løpe rundt naket i skauen til å sette seg ned i grupper og dyrke sin egen jord. Ved at mennesket over flere generasjoner dyrka gress og brukte gress og lærte seg å fordøye gress. Og det gresset som vi lærte oss å fordøye, vi har ikke egentlig gjort dette med særlig mange av dem. Vi har lært oss å dyrke bygg, vete, rug. Det er ikke mye. Men det var da overgangen vi hadde fra jeger til bonde. Og noen av dere som ikke tåler gluten, for eksempel, dere er levningene fra den tiden da mennesket ikke tålte å spise gress. Nettopp den typen gress har vi lært oss å spise.
Og så til slutt, den overgangen fra bare bønder som var opptatt av å overleve ved å holde seg i livet ved å spise, til politiker. Da begynte vi å samle oss i byer. Ordet politiker bruker jeg her fordi det greske ordet polis, som for eksempel metropolis eller så videre og så videre, sånne ord, det betyr by. Og en politiker, men også en politimann, er den som hører hjemme i byen. Så det var først da vi hadde byer og begynte å lære oss å bo sammen i byer, at vi begynte å lage egne sosiale vesen. At vi begynte å konsentrere oss om å være sammen på en interessant måte. At vi ikke bare var opptatt av forholdet mellom mann, eller mann og kvinne og landet, men også ble opptatt av forholdet mellom mennesket og mennesket. Jeg snublet selvfølgelig på mann og kvinne, fordi det var tross alt menn som ble de første politikerne. Men det var ikke menn som var de første bøndene. Det er kanskje en myte om at før i tida så var det menn som jobbet og kvinner som var i huset. Nei, før i tida så var det menn som jobbet og kvinner som jobbet. Men det var bare menn som ble politikere. Vi kan ikke gå så mye inn i det ennå. Vi må da finne ut hvordan byer ble til. Og da, nå som vi vet at byer ble til fra små familiestrukturer av bønder, så kan vi finne ut hvordan vi gikk fra den familiestrukturen til den bysamfunnet. Vi kan godt si at det stedet vi begynte, det var selvbergingsjordbruk. Selvbergingsjordbruk handler om at en bonde lager tilstrekkelig mat til seg selv, eventuelt sin familie, de som er avhengige av ham, men ikke noen flere. Man har ikke noe til overs, man selger ikke sin mat, man lager ikke mat for å gå til markedet. Det er først når man har et marked at man har en by, kan vi godt si. Så selvbergingsjordbruk er der vi kom fra. Og det som gjør at vi klarer å gå videre fra selvbergingsjordbruk, er at vi har noe til overs. Vi lager mer mat enn vi spiser selv. Det vil si, ikke alle trenger å være bønder. I samfunnet som er basert på selvbergingsjordbruk, så finnes sikkert folk som driver med musikk, som driver med prestevirke, med ledelse, så er de også bønder. Vi er i et samfunn der alle er bønder. Det er først når det er noe til overs at vi finner mennesker som ikke er bønder. Det er det som vi har når vi har en by. En bonde lager tilstrekkelig mat for å mate seg selv, men også gir mat til en annen som kan tjene ham på noe vis. Enten det er slaver, eller det er ledere, eller det er prester, eller kunstnere, eller kokker, jeg vet ikke. Men poenget er at det finnes mennesker som ikke er bønder kun, og det når bøndene har noe til overs. Ok, noen av disse mennesker som ikke er bønder kommer da til å være håndverkere. Det vil si at de kan fortsatt bidra til landbruksprosjektet. De er ikke bønder, det er ikke de som kjører plogen, det er ikke de som høster maten, men de deltar i landbruksprosjektet. Da kan vi snakke om snekkere, vi kan snakke om teknologer, vi kan snakke om, diverse folk som bidrar til hele landbruksprosjektet. Men de er ikke bønder selv. Det vil si at de bidrar med en teknologi som forbedrer jordbruket. Man lærer bedre teknikker til å ploge jorda. Man får til bedre verktøy for å høste. Og det i seg selv bidrar til veien forbi selvbergingsjordbruk. Jo bedre man blir til landbruk,
jo flere man kan ansette, jo bedre man blir, jo bedre teknikkene blir, jo bedre verktøyet blir, jo mer mat man har til overs for å ansette folk til å gjøre jordbruket, landbruket bedre. Ok, selv denne prosessen fører til at man har flere mennesker som ikke er bønder, og selvfølgelig noen av dere er håndverkere som da gjør den sirkelen en gang til, og man blir bare bedre og bedre og bedre til. Til slutt så får man den rene med ny butikken. Noen av dem bidrar ikke direkte til landbruk. De bidrar til et samfunn. Og de funksjonene der, kan vi godt si, er byfunksjonene. Det er de som byen består av. De er ikke bønder. De bidrar til handel, de bidrar til religion, de bidrar til politisk ledelse, til kunstutvikling. Vi kan godt si at når Mesopotamia begynner å dyrke byer, bysamfunn, så begynner vi å se flere levninger som har disse her, som tyder på at det var noen byfunksjoner. Alt kommer straks man begynner å få byfunksjoner. Vi får bedre bevis for religiøs utvikling. Vi får mer masse administrasjon. Vi får kunst, vi får bilder. Så dere ser hva som dukker opp når man først har byfunksjoner. Ok. Hvorfor Mesopotamia? Hvorfor skjedde dette nøyaktig her? Det er en del forskjellige måter til å forklare dette. Først må vi etablere hva som kjennetegner Mesopotamia, hva vi finner her. Og det virker som en veldig fruktbar landsdel, altså verdensdel. Selve ordet Mesopotamia betyr mellom to elver. Meso betyr mellom, og potamos er elv. Akkurat sånn som hippopotamus betyr flodhest. Flod, eller på gresk så betyr det elvehest. Det vil si, dere ser dette kartet i bakgrunnen her. Dette kartet da viser denne elven her, som heter Eufrates, går ned til det persiske golf her nede, og Kuwait. Og denne elven her, som heter Tigris. Og den går ut i samme sted. Det som er litt spesielt er at vi ikke egentlig, ja, disse to elvene er mer eller mindre på i samme dal. Så det er veldig flat mellom dem. Så den drar ned her. Det er disse to elvene, det er klart, de gjør området, selv om folk oppfatter Irak som et veldig tørt sted, de gjør området til et veldig fruktbart område. Når man først har elver, så har man muligheten til å vanne planter, og det er nok det som bidro til en utvikling her. Det som ikke alle vet, er at, eller tenker på, er at mellom disse to elvene så er det egentlig ørken. Så det er ikke særlig mye her. Dere ser at det er ikke så tett befolket her oppe. Det er veldig tett befolket her nede, og utrolig tidlig så bygget man masse kanalsystemer på tvers av dette landet for å forbedre vanntilførsel. Ikke bare det, men den er omringet på begge sider, på alle sider egentlig, av ørken. Egentlig til øst over her så begynner man å få det iranske steppet, og det er fjell først og fremst. Men her inne, som sagt, så er det ørken, og det er ørken hele veien opp. Og her borte så er det den store ørken som etter hvert blir til Saudi-Arabia, nedover og hele veien ned
til de arabiske statene. Så dette her er elver som går tvers gjennom en ørken, som bryter opp ørkenen. Etter hvert så betød dette at Mesopotamia ble utrolig viktig som en kommuniseringskanal. Fordi skjører man helt ned her, så kan man komme til det indiske havet. Og langs kysten så kommer du til Pakistan og India. Og silkeruten i gamle dager, da transporterte silke fra Kina hele veien over til Europa, nettopp ved å ta ruten gjennom Mesopotamia. Hvis du tar reisen opp nord, så kommer du til Syria, og fra Syria kan du komme til kysten, til Middelhavet, og derfra så kan du rekke alle mulige steder. Med andre ord, Mesopotamia var et utrolig viktig sted på verdenshistorisk. Men før noen av de andre byene kom i det hele tatt, så er det klart, det er ikke noe kommunisering å skje, fordi det finnes ikke noen andre byer å kommunisere med. Så først og fremst handler dette om et område mellom to elver, som man klarer å gjøre effektiv landbruk på. Det er mange forskjellige grunner til dette. Er ikke den typen bilde man ser om Irak, nettopp fordi man oppfatter stedet som en ørken. Vi trenger å vite hva som er så spesielt med dette området. Hvorfor dukka de første byene opp her, og ikke for eksempel i Norge? Altså, Norge var aldri noe sannsynlig sted for de første byene. Det var det ikke. Men hvorfor ikke ved det Svarte havet, for eksempel? Hvorfor ikke Tyrkia? Hvorfor ikke Hellas? Hvorfor ikke Egypt? Nå må det sies at vi ikke helt vet hvem de aller første byene var. Men dette er i hvert fall området med de tidligste arkeologiske levningene som tyder på byer. Så vi trenger å vite hva som gjør dette området spesielt. Og det tydeligste svaret er vann. Dette her er et område mellom to byer. Dette her er et område som et område som vet å sette pris på sitt vann, nettopp fordi den er omringet av ørkenen. Det er med andre det er derfor et godt sted for vanningeniører, og et godt sted for å sette pris på vann. Det er nettopp dette som det befolkningen her gjorde. De første byene, da er det snakk om 2-3000 år før Kristus. I hvert fall de første store byene. Mye senere enn det, den første historikeren, som vi nok kommer tilbake til etter hvert, han het Herodot, en gresk historiker som skrev rundt like før 425 år før Kristus. Han undersøkte kulturen i dette området, og han skrev at de folka som bor her, i hans bok Historiene, bok 1, avsnitt 138, synes de folk som bor her, de synes elver er utrolig hellige. Såpass hellige at de aldri tisser eller vasker i dem. Nå begynner man å lure på hva slags vannvaner Herodot hadde, fordi det er ganske åpenbart, og det sier seg selv at man ikke skal tisse i et vann som man også drikker fra. Men han var i hvert fall slått av befolkningens syn på vann. Vann er hellig. Herodot trengte ikke å være så overrasket, fordi vann er egentlig hellig i nesten alle kulturer. Man i mange kulturer gjør offer til gudene ved å helle ut litt grann vann fra sin kopp. Men vi kan også tenke på diverse dåpsritualer, både i kristendommen, men også i andre i gamle romerske religioner.
Og det å helle litt vann over et menneske er ikke så uvanlig rent antropologisk. Så, men i hvert fall her så ser vi at vannet ble helliggjort av befolkningen. En annen faktor som gjorde at dette området var utrolig spesielt, er hvor lite fall det er. Se, denne elven her, det er ikke akkurat noe fossefall her. Og det er egentlig ikke noe fossefall i hele Eufrates. Faktisk, hvis vi skal se på hvor langt Eufrates går nedover, så kan vi gå 400 kilometer fra havet. Så hvis vi går fra der elven møter havet, og følger den 400 kilometer oppover, så kommer vi til slutt bare 20 meter over havet. I 400 kilometer. Det tilsvarer for eksempel Glomma, som går ut i havet i Fredrikstad. Hvis vi hadde kommet hele veien opp til Røros, så hadde Glomma bare gått oppover 20 meter. Det er ikke mye. Røros er 628 meter over havet. Så Glomma faller 600 meter lenger enn Eufrates i sitt løp. Og dette fører til at elvene har utrolig lite energi, hvis dere kan huske geografitimene fra VG1. Den klarer ikke å føre med seg særlig mye mye sand, mye stein. Alt bare faller til bunnen av elva. Det er ikke akkurat en sterk kraft. Og dere ser hvor rolig denne elva her i dette bildet her. Det er ikke noe sterk strøm, og den er fort gjort å manipulere. Det er fort gjort å gjøre noe med denne elven. Det er en del konsekvenser av dette som vi skal komme tilbake til. De tre viktigste tingene som man må passe på at man skal kunne gjøre, de fire grunnene til at vann er veldig viktig og at man skal passe på, er den åpenbare tilførselen. De er fullstendig omringet av ørken, så du må kunne føre vann til kornet ditt. Du må kunne vanne plantene på riktig tidspunkt. Lagring. Du må kunne ha vannet over en viss periode, og du må kunne bruke den i den perioden. Og hvis du må ikke være avhengig av regn eller ikke regn. Du må kunne ha en konstant kilde til vann. Men de skal også kunne bli kvitt vannet. Vannet skal ikke stå for lenge på jorda. Det er også det ødelegger kornet. Så de skal kunne organisere det slik at det går av. At når det er veldig, veldig mye regn, så går det av kornet og ikke ta med seg plantene. Og beskyttelse. Det er mange grunner til at dette er en sårbar religion når det gjelder beskyttelse. Jeg skal fortelle dere litt grann, om de etter hvert. Men du skal kunne beskytte dine planter fra flom. Når det er en såpass lite energielv, så høres det ikke veldig farlig ut. Men vi må også huske på at dette er et område som er veldig flat mellom de to elvene. Og dermed er det fort gjort at vannet bare sprer seg overalt når det først er utenfor sine banker. Så sine bredder. Så da er det viktig å beskytte landet fra vann. Vi trenger å vite litt mer om hvordan vannet ble brukt på dette området. Så det er en del ting som jeg vil at dere skal se på her. Det første er,
se her, dette er kanalen, men se, her er vannet, og landet går nedover. Elvene var faktisk litt grann høyere enn landet rundt omkring, og vanligvis så pleier vi å forbinde elver med grøfter, det vil si at elven går nedover, den graver landet nedover, og rundt omkring så er landet alltid høyere, og det er derfor vi har daler, ikke sant? Men det var såpass lite energi i disse elvene, at den alltid dumper den jorda som den fører med seg fra fjellene eller området som er oppover dem. Og den dumpingen fører til at elvene bare ble høyere og høyere. Det er derfor vi ser dette området her, vannet er her oppe, og landet går nedover. Da er det enda mer sårbart, sånn som vi sa før, at hvis først vannet går over breddene, så bare går det nedover på, naturligvis, over hele jorda som man bruker for å dyrke. Man har ferskvann her, man har saltvann her, og det er alltid farlig, fordi saltvann er ikke bra for plantene, ferskvann er bra for plantene, kort sagt. Legg merke til at det man har gjort her er en kanal, og så en liten dam her, slik at man kan kontrollere vannet. Det er ikke så veldig vanskelig å kontrollere vannet. I og med at det er såpass flat, så trenger du ikke å tenke på hvor det kommer til å flomme. Altså, det er veldig fort gjort i dette området å lage kanaler. Faktisk er det såpass fort gjort at man har at hele elvene, begge, både Tigris og Eufrates, har flyttet på betydelige måter. Den elven som vi ser nå til dags, det er ikke der den var før 3-4-5 tusen år siden. Og det kan vi se når vi ser på arkeologiske områder nå. Vi kan se hvor elven var og hvor den er nå. Etter hvert så har det blitt endret såpass ofte at det blir kjempeforvirrende for arkeologer å identifisere hva som har skjedd her. Et eksempel er altså byen Babylon, som dere kanskje har hørt om fra før, en enorm og viktig by i førhistoriske tider, som vi skal snakke om etter hvert mer. Da En keiser prøvde å overta Babylon. Det de gjorde var at det var en elv som strømmet gjennom byen. Det de gjorde var at de bare kutta av erva. De bare transporterte erva, de tok den bort, og slik at den gikk gjennom en kanal ved siden av byen. Og det som var kanalen til erva, den bare ble til en enorm gate som soldatene kunne marsjere igjennom. Og det er en forholdsvis enkel teknikk når man først kan befale et par tusen menn å jobbe med å grave, så kan man også manipulere vannveiene. Og dette gjør man her, så som dere ser, en kanal her, i tillegg til en liten kanal her, så har man da tatt denne kanalen. Og det har man gjort i hele området. Så det er veldig manipulerbart. Det er også viktig å se at det er masse forskjellige kvaliteter av land. Og her har man byen, for eksempel, eller landsbygda. Og tett opp til kanalen så har man kanskje trær. Men vannet etter hvert strømmer ut i myra, og på den andre siden av myra så blir det da til ørken. Etter hvert, hvis man jobber med å organisere vannet stadig bedre, så kan man gjøre myra om til jord som man kan dyrke. Og så ser dere her ørken. Her kan man egentlig ha sauer og geiter, som ikke er særlig krevende dyr, men her borte kan man ha kyr. Så det er en enorm organiseringsverksted her. Og dette her er et
mye, dette her handler ikke bare om et menneske som skal gjøre. Alle de menneskene som bor i denne bygda, de må bli enige om hva som skjer, når og hvor. Legg merke til at det er kanalen, den sentrale kanalen, som er viktig her. Dette er et reservoir for å føre vann til når det ikke er i den tørkesesongen, for å lagre vann, sånn som vi sa før. Men legg merke til at jo nærmere kanalen du eier jord, jo bedre. Man kan ha små kanaler som kommer ut ved siden av, men hvis du eier jorda her ute, så ved siden av ørken, så er det ikke nødvendigvis noe for deg. Ok, nå har jeg gitt dere veldig mye informasjon om Mesopotamia, og ganske detaljert informasjon om landbruket her. Hvorfor vil jeg gjøre det? Hvilke konsekvenser har dette for historiefilosofi? Det er noen ting som man trenger å se ut etter når man studerer en kultur som kommer ut fra kulturens fysiske, teknologiske forutsetninger. Så jeg skal trekke fram et par av de. Og det går på landet. Når det gjelder altså, det bildet som vi så i det forrige lysbildet, det viste oss en lite bilde om hvordan man kunne leve sammen. Men når man hadde byer, så hadde man da byer som var fullstendig omringet av landbruksområder. Det er veldig, veldig, veldig mange små bystater, men byene er avhengige av landbruk, sånn som vi så ved helt ved begynnelsen. Hvordan blir byer? Jo, byer blir til byer i kraft av at landbruket funker på en god måte. Det er nettopp landbruket som da byer må være veldig opptatt av å kontrollere og å ha kontroll på og ha makt over. Ikke minst fordi det er først når landbruket produserer mer enn er nødvendig at man kan ha byfunksjoner. Og derfor når vi ser på arkeologiske levninger og veldig tidlige tekstdata, så ser vi bevis for eksempel kanalinspektører. Som vi har snakket om og kommer forhåpentligvis til å snakke om en del i fremtiden. Skrift blir til utrolig tidlig, og antagelig sammen med de første byene. Den blir til som et administrativt redskap. Kanalinspektører skal da følge med på hva som foregår i landbruksområder. Og vi har masse arkeologiske levninger som forteller oss om eiendomsforvaltning, om mennesker som gir land til hverandre, om mennesker som selger ting til hverandre, mennesker som frakter og handler. Fordi landbruk må forvaltes når man har byer. Legg merke til at så lenge man har vanntilførsel i kanaler, så må man da ha en landbruk som har tilgang til disse kanalene. Og da blir det etter hvert et poeng å ha striper av land, der den ene enden rører kanalen, og den andre enden bare renner ut i myra. Og det er mye enklere når man først har masse striper av land å forvalte vannressursene sammen. Fordi det å føre vann til et stykke land som er den andre siden, som er blokkert av noen andres land, det er ikke mulig. Men det å føre også vann bare til sin egen jord og vedlikeholde hele kanalen selv, det er heller ikke aktuelt. Så disse stripene av landet
De ble til slik at man kunne eie en overkommelig stykke land, men samtidig ha tilgang til en vannressurs som man kunne dele på arbeidet med. Så kanaler og filtre og beskyttelse av vannressursene og jordressursene måtte til, og dette måtte organiseres. Dermed har vi faktisk ganske imponerende teknologiske strukturer som hindrer vann fra å komme ut fra elva når det ble for mye, som forvalter dammer, som beskytter land, og nivået på vannteknologien er faktisk ganske høy. Med andre ord, de tidlige bysamfunnene, de organiserte landbruk. Flom var farlig, og grunnen til at flom var farlig er ikke det samme som vi pleier å tro. For oss er flom farlig fordi man får vann i kjelleren og ødelegger strukturene på huset sitt. Men i en utendørs kultur så er det ikke så farlig med murer og hvor man bor. Man er først av alt opptatt av matforsyningene sine. Og så kan vi se at akkurat sånn som i førhistorisk tid, som sagt, vi snakker om 2000 og 3000 år før Kristus, så er det faktisk et problem nå. Dette er en artikkel fra mai 2012, om at faren med flom, det er at vannet blir liggende på jorda for lenge. Og som dere sikkert husker fra naturfag, innenfor væske så klarer alt som er innenfor væske å flytte på seg. Og løsninger som er veldig konsentrerte vil dele seg ut i løsninger som ikke er så konsentrerte. Og når vi ser at vannet dypt under jorda, eller jorda, dypt under jorda, har masse salt i det. Hvis du har veldig mye vann stående på landet over en lang periode, så flyter alle saltet oppover. Den fører saltet oppover. Resultatet blir at jorda som man bruker for å dyrke planter, blir veldig salt hvis man har veldig mye vann i over lange perioder. Og det er et skikkelig problem nå, med det resultatet at Iraq's soil is turning white. Jorda som man bruker for å dyrke mat, den blir til salt, eller det blir saltet. Og saltet jord er ikke fruktbar. Det var et problem da, det er et problem nå. Flom er et skikkelig problem. Og som dere husker, når man først har en elv, en kanal som er høyere enn resten av jorda, så er det ikke så veldig mye til for at den elven som skal gå over sine bredder. Når den gjør det, så er det veldig farlig for jordbruk, for landbruket. Og er det farlig for landbruket, så er det farlig for alle byene, for alle mennesker. Flom er med andre ord en stor frykt i førhistoriske tider i Mesopotamia. En konsekvens av dette er en usikkerhet. Dere har kanskje fått med dere at Sarpsborg kommune har sluppet urenset kloakk rett ut i Glomma. Og med det resultatet at vi som bor i Fredrikstad, jeg bor i Fredrikstad akkurat nå, har blitt litt grann forbannet, fordi det er oss som påvirkes av dette. Folk som bor i Sarpsborg, de er ikke særlig påvirket av det, men kloakken, den strømmer rett nedover mot Fredrikstad, og særlig de som liker å bade i vannet der Glomma møter havet, det er ikke særlig hyggelig. Men hva kunne Fredrikstad gjøre? Fredrikstad-folket har reagert, og man klaget, men man har prisgitt sine naboer. Vi kan ikke tvinge Sarpsborg-serpingene til å gjøre noe, med mindre vi kan appellere til en rettsstat som kan megle mellom oss.
fylkesmannen i dette tilfellet, så at fylkesmannen kritiserte at man ikke hadde behandlet saken på en riktig måte. Men her kan vi godt se at at en lignende situasjon har vi i masse situasjoner rundt om i verden. Bangladesh for eksempel er veldig sårbar overfor de som bor lenger opp i elva, og det er derfor de har hatt såpass mye flom selv. Men hvis man hvis en bystat som er lenger oppover i elva bestemmer seg for å bygge en dam, eller å slippe vannet fra dammen ut veldig fort, så de som bor nedover i elva, de må bare akseptere det, eller gå til krig. Det er mange resultater på dette. Den ene er at man er alltid bekymret om de som bor oppover. Den andre er at man er enda mer redd for flom. Man er enda mer bekymret om hva som foregår med disse vannkanaler. Og den tredje er at man er mer og mer interessert i et større imperium. Og dermed har vi tekster som beskriver de tidlige kongene som prøver å dominere hele dette området. Og vi kan godt si at for eksempel at de middelalderske rikene bygget på grunnlaget av Roma, at vikingene for eksempel tok Roma som sin modell. Men Roma selvfølgelig tok Hellas som sin modell, og Alexander den Store, som reiste over hele verden. Men Hellas selv tok sin modell fra perserne, og perserne var bare de siste instanser i en rekke herredømmer som hadde dominert hele Mesopotamia i førhistoriske tider, hvorav de første var nok kongene over de største byene. Vi skal lese noen tekster om noen av disse kongene, eller noen av disse mytene om konger. Og etter hvert så skal vi lese litt grann og høre litt grann om historien om når disse kongedømmene møttes. Men det er viktig å høre og huske at det å bygge et større imperium, det handler ikke bare om å få mer gull, om å eie mer jord. Det handler i stor grad om at man slipper å være redd for de som bor i Sarpsborg. De som bor over meg i elva. Og det er den typen konsekvens dette fokus på vann har i Mesopotamia. Altså et behov for organisering, en frykt for flom, og en økende usikkerhet og et ønske om et større imperium. Disse tre tingene er resultatene av Mesopotamias voksende landbruk, som førte den fra en gruppe familiestrukturer til å lage de første byene. Og de konsekvensene levde med dem i mange av århundrene etterpå. Nå vil jeg gjerne at dere skal være flinke til å bruke deres kilder, så dere ser at jeg har lagt noen lenker her, men som en god elev så har jeg på slutten gitt dere noen interessante kilder. Vi kommer tilbake til en del av disse tingene etter hvert, og særlig Herodot, som var den første historikeren. Takk for at du hørte på.